Og så har vi lært om typer. Vi har egentlig lært om standardtyper. Jeg legger det her ut på nettsiden etterpå, jeg. Integer, long, double og string. Og kanskje også boolean. Jeg tror ikke vi har brukt det. Det er de som logiske variabler. Jo, vi har brukt det noen ganger, kanskje. Og så har vi lært om egne sammensatte typer. Type, altså. Det lagde vi med disse her biler og utgiftene og sånne ting. Hva skal vi ha? Og så har vi lært om array. Indekserte variable. Vi har lært brukt dynamiske array. Og det var sånn, den der. Og så var det redeem preserve. Og endre dimensjonene på array. Sånn, vi lager et array x, redeem preserve x, 1, 2, n, for eksempel. Så har vi lært å... Ja. Sånn, det har vi gjort mye. Opprette poster i rei etter behov. Søk først. Søk. Hvis ikke finnes, legg inn ny. Det har vi brukt i mange oppgaver. Så har vi hatt stringbehandling. Da har vi hatt mid-funksjonen. Plukket ut en del av en string. Left plukker ut en del til venstre, og right plukker ut en del til høyre. Yes. Strengbehandlinger, det er viktig, den er veldig bra. Og så har vi hatt litt om dato. Datobehandling. Vi har brukt date-typen. Vi har brukt month. Og så finnes det en year også. Og her skal vi se på mer senere. Så har vi hatt SQL-setninger. Og da har vi brukt select. Vi har brukt where-betingelsen. Vi har brukt order by-betingelsen. Vi har brukt delete. Og update. Så vidt vært borte, tror jeg å huske. Så ikke skal vi komme tilbake. Mer senere ser jeg her. Insert har vi brukt. Insert har vi vært på. Selvfølgelig insert into. Takk for den. Ok, dette her er jeg forstår meg aldri på denne verden. Jeg må innrømme det. Hvor finner jeg overskrifter, for eksempel? Home heading 1. Ja, fin overskrift. Og så har vi lært teknikker og metoder. Der vet du. Da har vi lært finne største og minste verdi.
litt med sa i sted, bygge opp array etter hvert. Vi kunne egentlig ta vekk den. Nå kan jeg selvfølgelig jeg gjøre sånn, så dere kan gjøre sånn som skriver, men ja, det med en metode. Vi har holdt på med aritmetiske uttrykk. For eksempel valutakonvertering. Valutakonvertering. Vi har ja, summering har vi gjort i mange varianter. Oppover, nedover, samlet, stigning og så videre. Det vi var på med i forrige time. Altså vi summerer, men der vi setter betingelser på summeringen. Sant? Så har vi sett på sortering. Helt enkelt. Det var en oppgave, disse fotballagene der vi sorterte. En eksamensoppgave. Og det skal ikke vi gjøre så mye mer med. Ja, så har vi lært å lese komplekse tekstfiler. Jeg skriver i fotball. Dere skal huske på den oppgaven der vi tok denne der kamplisten fra VG og leste lett etter komma og sånne ting. Da brukte vi den her instring. Instringfunksjonen, så vi letter etter en verdi i en streng. Sortering, vi har ja ut data til felt, tekstbokser i skjema eller til tabeller. Altså bruker den insert into. Det har vi gjort. Vi har skrevet ut resultatene våre. Hva mangler? Gjenstår. Vi skal si litt om rapporter i Access. Det er et eget rapportbegrep. Vi skal lære litt mer om spørsmål. Blant annet skal vi lære å sette sammen tabeller, det som heter join. Det har ikke vi gjort så mye. Men vi har oppi her, vi har lært litt om distinct. Det har vi brukt mange ganger, sant? Plukket bare entydig rekord. Men vi skal jobbe litt mer med sånne queries og rapporter. Og da, og så skal vi vi skal også lære litt om rekursjon. Er det skrivelse sånn Sudoku? Ja. Jo, jeg tror det.
alle u-ene og o-ene fyller som. Ja, det ser mer riktig ut. Sudoku. Rekursjon er vanskelig. Hva er det for noe? Det er en sub- eller funksjon som kaller seg selv. Så sånne vanskelige ting tar jeg på en tirsdag med advarsel, så de som vil kan komme. Det kan hende dere får en sånn eksamensgave, men det vil være sånn, for hvis du får til den, så får du helt sikkert A da. Så det er for de som ønsker toppkarakter. Ja. Eksamen, ja. Ja. Ta med deg hva du vil. Hva du vil, ja. Ja, men ikke bestemor. Og ikke en konsulent. Men altså, alt skriftlig hjelpemiddel er tillatt. Ja, så da kan man ta med seg utskrift. Ja, for all del. Det tror jeg ville gjort. Tatt med meg en del eksempelprogram, og gjerne på utskrift, slik at du slipper å bruke masse tid på å lete det frem. Si for eksempel, hvis det står at du skal lese en tekstfil, så kan du finne en oppgave gjort før som ligner på å lese tekstfil. Og også på eksamen, så det er ingen overraskelser på eksamen. Nå har vi ikke hatt langt eksamen enda. Dere får det vi holder på med hele tiden. Og jeg forsøker også å bygge opp eksamensgavene med enkle spørsmål først, og så vanskeligere og vanskeligere. Ja. Men den eksamensoppgaven fra 2013, den var jo ganske kompleks. Ja. Det var ikke flere oppgaver, men det var én oppgave. Ja, det var den første oppgaven. Det var jo veldig enkel å lese disse tallene fra tekstfil, hvis du husker den. Den andre oppgaven var fotball, og så var det en med sånn tekstbehandling. Men husk på at det var også basert på de oppgavene vi hadde i fjor. Nå har vi litt andre oppgaver i år da. Ja. Så på eksamen, ta med hva dere vil. Og det er lurt å ha det med seg. Altså, jeg pleier å si hjelpemidler på eksamen er egentlig bare tull, for det er ikke tid å bruke det. Men akkurat her i programmering så kan det være lurt. Så les oppgaven nøye, tenk gjennom hva vi har gjennomgått. Finner du en oppgave som ligner, så kan det godt være at du kan ha den der mens du programmerer her. Sant? Og er du å lese fra en tekstfil, så vil jo den, som du sier, den her løsningen vil jo vise, kan du åpne fil, kan du lese tall, og kan vi egentlig, hvis vi skal lete etter komma og sånne ting. Sant? Så da kan det hende at i den filen på eksamen, at det er et bindestrek som skiller verdiene, mens på den fotballfilen så var det komma. Sant? Du vet at du skal bruke innstring og sånne ting. Så det er veldig mye hjelp å ta med en oppgave, hvis du kjenner til oppgaven vi har vært gjennom her før. Så hvis den som du tok med deg er kjent, og så er du ny, så vil du klare å få det til. Men hvis den du tar med deg er komplett ukjent, så har du ikke noe hjelp av den, selvfølgelig. Men så kan jeg se at, hvis du ser på listen her, dette er det vi har gjort til nå. Dette er det som gjenstår, så er det ikke så veldig mye igjen. Så vi har nådd på en måte sånt toppunkt her når det gjelder nye ting, og nå skal vi gå flatt bortover og kanskje også litt nedbakke. Dette er rapportet access, det er veldig enkelt. Men det er at du har data i en tabell, og skal du få det ut i rapportform. Og det er et veldig fleksibelt rapportbegrep. Så det er noe, det er ikke så mye med programmering, men vi skal bare så vidt innom det, dere kan lære mer selv etter hvert, men du kan lage pene rapporter. Jeg kan ta med og vise noe jeg lager. Jeg bruker rapportbegrepet til å lage fakturer for et turbok. Jeg setter opp en faktura som en rapport. Og så sender jeg den på mail til bokhandleren. Har du lov å bruke access til fakturer? Ja, det regner jeg med. Jeg har aldri spurt noen. Jeg har hele regnskapssystemet vårt i access. Altså, det er klart at jeg vet ikke hva slags regler som gjelder for regnskapssystem. Altså, det er vel poenget at du skal vel ha i prinsippet bøker som da definerer det hele. Men vi kan fikse på fakturanummer og sånne ting. Men det, altså, ja, for det er der, gi meg et hvilket som er et regnskapssystem, så skal jeg klare å fikse på fakturanummer. Altså. Mm-hmm. Det er jo no problem.
Tavisma for eksempel, det er en åpen database, du kan jo gå inn og taste inn nye verdier i databasen hvis du vil. Ja, men det skal ikke være lett da liksom. Nei, men det, altså, poenget er vel at du skal ha oversikt over alt du har sendt ut. Vel, egentlig bøkene, altså, du må jo få lov til å føre regnskap på papir hvis du vil. Det er jo ingen som kan kreve at du skal bruke et regnskapssystem. Men altså, shit, vi har jo bare et lite turbokforlag, så vi lager våre egne. Vi er egentlig bare, men vi lager også fullstendig regnskapsrapport med sånne skatteposter fordelt på forskjellige poster. Der bruker jeg rapportbegrepet i Excel. Det som også er mulig vi skal se litt på, det er data fra Access til Excel og vice versa. Altså, vi skal kunne vise hva vi flytter data fra Access til Excel, og hvordan du henter Excel-data inn i Access. Det er veldig enkelt. Men det kan være greit å vite at det er mulig uten at vi skal legge så mye vekt på det. Det er jo selvfølgelig uendelig med muligheter i Visual Basic Access, blant annet til å lage flotte grafer. Det er to måter å gjøre det på når vi jobber med industrien. Enten overfører vi data til Excel, så de åpner et Excel-regneark som automatisk henter grunndata fra Access-databasen, og så viser det her i grafer. Kakediagram, linjediagram og hele Excels apparat. Men det er også mulig å ta sånne ferdige grafrutiner og dytte inn i Access, hvis du ønsker kontroll med det der selv og tegne grafene inne i Access. Men det blir sånn, litt sånn tekniske ting som ikke er prioritert i det kurset her. Vi prioriterer jo programmering, det er jo det som er viktig. For programmering er så vanskelig. Kan du programmere, så lærer du alltid hvordan du skal bruke rapporter i Access, eller hvordan du skal koble ting over til Excel eller lage grafer. Og det er veldig mye ferdig kode ut på nett og ferdige moduler. Sånn, i denne her linjen over, jeg kan jo save denne her i hvert fall. Skal vi se. Hvorfor han bruker den? Computer. Det her, at, det her forstår jeg ikke. Altså, Microsoft har såpass godt system. Hvorfor får ikke jeg IN-kurs i en egen liste her? Det er jo det jeg bruker hver gang. Jeg bare aldri nå inne på et halvt og kjører bort i M-disken eller noe av det annet. Hvorfor må jeg gå ned her hver bid i gang og søke? Da fikk vi seg litt. Nei, det er masse ting i Access som masse funksjoner. Masse ekstra verktøy som du finner bort i hvis du går på Create her. Denne listen her er veldig stor. Altså du kan plukke inn, bruke andre viser og ActiveX kontroll. Så hvis du ønsker å vise en video eller et bilde eller et eller annet, en lydfil eller noe sånt i et Access-program, så er det bare til å dra inn en sånn ferdig modul som gjør det for deg. Men som sagt, her finner man masse ting på nettet, på YouTube og andre steder. Og dette er bare snakk om å lære et verktøy, og egentlig ikke lære programmering. Det å lære Access, det er ikke fundamentalt. Du kan jo komme ut i jobb og skal bruke et annet verktøy. Men det å lære programmering er fundamentalt. Det kan du bruke uansett hva slags språk du skal programmere i senere. Derfor kan du lage da sånne skjema som da blir et program som du bruker utenom Access? Ja, altså, her for eksempel, her kan du ta inn rutiner. Så nå har ikke mye tabeller, men her kan du lage kakediagram og ja, men tenk på liksom brukeren, altså når han da skal åpne et der skjema som han lager da, og skal klikke her på der, da bruker han jo ikke Access. Jo, du kan si at du har Access-kode, men det er masse ferdige moduler. Og da bruker du de ferdige modulene. Det er ting som andre har programmert en gang i tiden, ja. Men som laget. Det ser ut som du åpner et annet program.
Ja, men altså, sånn som det vi har på Osøy, så kan, altså det, hvis de skal lage fine grafer for dem, sier det problemet, så har de noen regnark, de åpner regnarket, og jeg henter data fra Access-databasen og viser de grafiske regnarket. Jeg kan ta noen eksempler på det. Sånn, hvilken kunde har vi hatt, og volym på forskjellige kunder og sånne ting, med sånn kakediagram, og utviklingen siste 5 år og alt sånt. Henter data automatisk, og det skjer når de åpner regnarket. Så leser vi inn data fra databasen, og så oppdaterer vi alle grafene. Men så nede i støperiet, så bruker de Access hele tiden, og da har vi en knapp, du trykker på graf, for du ser en grafutvikling. Og det ligger i vårt program. Men vi kaller dagrutinene som tegner grafen for oss. Så det er både noe programmering, alt er Access, men noe programmerer du, noe programmerer du ikke. Sånn. Det er jo litt sånn når vi lager en knapp på. Masse er jo, ligger jo bare kulissene her, sant? Verktøy som noen har laget, de som lagde Access en gang i tiden. Det er alle disse eventene her, for eksempel, sånn, klikk-event som vi har brukt, sant? Alt det her. Så det er jo programmert av noe. Men hva format endrer opp til når du er ferdig? Hva sa du? Når du er ferdig med å lage et program, ja. Ja. Hva format lagrer du det på? Ja, det er et godt spørsmål. Det er to format å lage det på. Hvis vi tar på disse, vi kan gå bort til våre egne program. Klikke, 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 klikke. Vi begynner nærmest nå, skal vi se. Hva er det? Det her er en versjon du kan bruke til å endre, sånn som vi nettopp gjorde. Du kan programmere. Men du kan gå hit, og så hvis jeg finner det her i dette her, skal vi se. Tools. Den gjør bare det, skal vi se. Ja, nå er jeg litt problem med den her versjonen her. Ja, for at klienten eller kunden, han får en annen link enn dette programmet. Altså, ja, altså, det ser jo ut som han trykker seg inn på et annet program. Både ja og nei, men nå skal jeg se. Altså, den versjonen vi har nå, det er en versjon som kan endres på programkoden. Du får tilgang til programkoden. Hvis du ikke vil at kunden skal ha tilgang til programkoden, så kan du lage det som før het en MDB og MDE-versjon. Men nå lurer jeg på, kan jeg lage en sånn MDE-versjon, altså en ferdig kundeversjon i den her Access 2013. Og det burde jo vært hit på database tools. Men det var mulig at de gjorde, skal vi se, vent litt. Save. Da får du nevnte Visma da. Her, vent litt. Hva? Ja, det er kanskje, skal vi se. Save and publish, ja. Nei, det er ikke den vi skal ha. Kanskje ikke det er mulig. Jo, her. Make ACCDE file be compiled into an executable only file. Ja. Save. Oh, enable content first. Så måtte jeg ta file, og så måtte jeg save database as, type. Hva gjorde det nå da? Jeg må jo si det er file.
Save a publisher. Done. Save as. Save. Ja, nå gikk det bra. Da har jeg fått den versjonen der, var den vi jobbet på i sted. Denne versjonen er den kompilerte versjonen. Den går litt fortere enn den. Problemet med denne her. Her kan du ikke gå i noe designmodus. Ser du det? Ja, nå har du et brukerprogram. Nå er brukerprogram. Dette programmet kan vi gi til brukeren. Han kan trykke beregn, det er det han kan gjøre. Men det kan diskuteres på Osøy. Så valgte jeg å gi dem den versjonen der. For da kan, er det mye lettere å gjøre endringer. Da har vi bare en versjon. Jeg bruker samme versjon som de bruker. Ulempen er selvfølgelig at da kan de komme inn i koden, men de går jo ikke inn i koden. Fordelen er at hvis det blir en feil, så vil den vise hvor feil det er i koden. Sant? Før kommer du rett i debuggingsmodus. Og så ringer de til meg og så sier du han står her, og så går jeg inn på deres server, og så ser jeg, oi, på den gule linjen, hvorfor det skjer feil akkurat her. Sant? Så fordi du stoler på de som jobber i bedriften, fordi det er en liten bedrift, du ikke trenger 100% sikkerhet, så er det veldig fleksibelt å jobbe med den versjonen der. Et annet sted, så valgte jeg, det var før, for vi trengte mer hastighet. Vi gjorde masse sånne tunge operasjoner, regneoperasjoner, da lagde jeg den versjonen. Da må jeg ha den og den. Så alle dataene ligger i den, det er den de bruker. Hvis jeg skal gjøre endring, så må jeg gjøre endring der, så må jeg flytte data derfra og over dit. For ellers så får de en ny programversjon av meg med gamle data, så jeg må hente over dataene. Det er litt mer krykk. Men det er den, så vi bruker begge metodene, men stort sett ender jeg opp med å gi de den der. For da kan jeg mye lettere gå inn og endre. Og i den gamle versjonen av Access 2001, så var det, kunne jeg endre koden mens de brukte programmet. Og det var helt fantastisk. For da sa jeg til de, du, nå holder jeg på å endre denne ordremodulen, så jeg ikke brukte den. Så kunne jeg fikse den, og save den, og så kunne de bruke ordremodulen. Nå på Osøy så må jeg jobbe etter 11:30 om natten, og de siste skiftet har gått hjem, og de har skudd av maskinen. Da er først da kan jeg begynne å gjøre endringer, for jeg må ha full tilgang til hele systemet. Så jeg synes jo det var herlig det var før, men har sikkerhetsmessig grunner kuttet ut det, men jeg ville gjerne hatt den muligheten til å sitte og gjøre endringer mens de brukte programmet. Men fra 2003-versjonen ble det umulig. Det var nok fordi at når de bruker program som jeg endrer, hvis de bruker den modulen jeg endrer, så kan det bli masse rot. Men klart i en liten bedrift, og det er to, ja, nå er det kanskje, nå er det 20 brukere, men den gangen var det kanskje bare 3-4 brukere, så kunne jeg si til de 3-4, du, ikke gå inn på ordre, for det holder jeg på å fikse. Men det var veldig kjekt. Så nå er problemet, nå når jeg lager en ny versjon, som jeg venter til, enten så må jeg ringe de og si, alle sammen går ut av OM 2000, siden de gjør det klokken 12, da må alle stoppe å bruke programmet og lukke det. Da får jeg gjort endringen, og så ringer de og sier, nå kan jeg gå opp igjen. Det er stort sett bare å legge over en versjon, men det er dette du skal ha tilgang da. Så det har blitt en sånn nattjobbing da, etter at jeg ikke fikk lov å fikse mens de brukte det. Men den versjonen kan du da levere til kundene dine. Og klart, hvis det var kommersielt, så vil du ikke levere fra deg kildekoden. For da får jo de tilgang til alt, da kan jo de gjøre hva de vil med programmet. Men det er et spørsmål, du må ha aksess for å kjøre den? Ja, du må ha aksess installert for å kjøre den. Det er jo sjeldent noe problem, for aksess kommer jo med Office-pakken. Ja, den Runtime-versjonen, altså den som bare kan lese, den får du med direkte med Office. Enig. Ja, da åpner du noe, du tenker ikke over at du åpner. Da åpner du bare, så ja. Som det vet hvis du programmerte Java eller C eller de fleste programspråk. Hvis du basic også, får du med et ferdig runtime-system. Så du eksporterer et helt program, så de trenger ikke installere noe annet enn det programmet ditt.
Men her må du ha Access installert, eller i hvert fall den minimumsversjonen. Men jeg passer på at de har full versjon alle sammen, for jeg har lyst til å gjøre endringer mens vi gir oss kunden nå da. Sånn, jeg har ikke lyst til å ta med alt bort hit og så gjøre endringer. Da skal jeg linke til den listen vi la ut over hva vi har holdt på med. Det vil jo sikkert bli 20-40 etter hvert. Men altså, vi har egentlig nådd det punktet her. Vi er på toppunktet nå, stort sett. Vi skal litt oppover bakken, og så stort sett går flatt bortover. Og så er det en liten, sånn skikkelig topp på slutten her, med klatring, for de som har lyst til å lære litt om rekursjon. Rekursjon er veldig artig, for det er et utrolig kraftig begrep. Sånn, med det der, det tok meg litt over en time å lage det der Sudoku-programmet, som spiller Sudoku, som spiller alle mulige Sudoku-spill. Og den timen jeg stort sett med til å lage det pene grensesnittet. Og det er rekursjon. Men nei, det er klart rekursjon er vanskelig. Jeg hadde tatt flere programmeringskurs på i plutselig en dag på stor poeng med det. Men jeg tenkte bare å vise dere hva det er, slik at hvis dere går videre en gang, så er det noen muligheter som ligger der altså. Og vi bruker rekursjon ganske mye. Jeg bruker det på Osau til å finne, hvis de har laget et propellblad, støpt et propellblad. Og så har de geometrien fra kunden, så spørsmålet, hvor skal du begynne å frese på det her for at du får best utnyttelse? Så da tenker jeg at vi har et blad i sånn nikkel-aluminium som er støpt, og så har vi et sånt blad med grønne streker som er kunden sin beskrivelse av bladet. Og skal vi lirke det der grønne bladet inn i den metallbladet, slik at vi får jevnest mulig arbeidsmål rundt hele kanten. Da bruker vi rekursjon. Pøser gjennom alle muligheter og kjører et rekursivt program. Jeg bruker rekursjon som sagt for, du gjorde noe sånt i fjor, bare noe sånt tull med Molde fotballklubb. De lå jo ganske dårlig an i høsten. Spørsmålet var, kunne de fortsatt vinne serien? Og da laget et rekursivt program som sa, jo det var mulig at de fortsatt vant. Det fortsatte selvfølgelig at alle de gode lagene tappte, og alle de dårlige lagene vant. Og Molde vant alle sine kamper, men altså teoretisk sett var det mulig da. Det var bare en liten sånn jobb i rekursjon. Så vi bruker rekursjon også litt til tull, litt til spill, men også til nyttige ting. Og en den mest brukte sorteringsalgoritmen heter Quicksort. Den bruker rekursjon. Det er altså en prosedyr, en sub, som kaller seg selv. Da har du veldig lite kode som gjør veldig mye. Men det skal vi se på helt til slutten, og det blir som sagt helt frivillig også. Du kan få A uten å kunne noe om rekursjon også, men hvis du får til en sånn rekursjonsoppgave, så er det mulig å oppgi deg helt på slutten, denne oppgaven er vanskelig, krever rekursjon med stjerne på, så du kan gjøre den hvis du vil, eller hvis ikke du vil, så har du ikke noe problem. Du kan få A uten å gjøre den, men hvis du får til den selvfølgelig, så er du ganske sikker på å få den. Yes. Da er det i morgen.